Jeg hedder Stian Johnsen. Og du har gang i flere projekter omkring discgolf? Ja. Filme litt og lage litt bane. Og drive litt med noen turneringer og litt sånn. Og du laver noget specifikt her? Ja, vi holder på med noe uten å si for mye. Så har vi et litt større morsomt prosjekt. Som vi foreløpig kaller for The Magic of Disc Golf. Som er en serie som blir en TV-serie hvor vi skal følge 10, 12, 15 discgolfere på Eurotouren og European Open og lage en produsere en TV-serie. Ja. Ja, jeg har et prosjekt hjemme på Lille Leland Disc Golf med et uttalt mål om å lage verdens beste discgolfbane eller i hvert fall en av de bedre i verden innen kanskje 5 år eller noe sånt. At den er i hvert fall oppe der når folk nevner topp 5-bane, så forhåpentligvis så blir vår bane en av de. Og har du, er banen spillbar? Kan man allerede? Ja, absolutt. Nå er jeg akkurat ferdig med den nye layouten. Mangler litt gress på noen av teepadsene. Og så har jeg sådd gress på noen av fairwayene, så det har nok grodd nå når jeg kommer hjem. Så absolutt, Lille Leland Disc Golf. Og en stor turnering i august, 19-21 august. RPM Open, foreløpig 6000 euro i added cash. Åh, spennende.